Hei sann. I huset vårt så har vi montert Elko Super termostater for regulering av varmekabler i gulv, i gang og på bad. Og plutselig så begynte den i gangen å slå seg av hver gang den skulle koble inn varmekabla. Jeg kunne slå den på igjen. Og så fort den slo inn varmekabel, så slo den seg av igjen. Dette er en ganske dyr termostat fra Elko. Det skal være en proff termostat. Så det går ut ifra at det er profesjonelle og litt dyrere komponenter inn. Jeg gjorde et søk på nettet og ser at det er mange med samme problem. Og jeg kan ikke se at det er kommet noe direkte løsning fra Elko på problemet, annet enn at de har erstattet noen termostater. Og jeg er litt over middels interessert i elektronikk, som dere vet. Så blir litt irritert når jeg betaler så mye for en ting og den ikke fungerer. Så jeg har lyst til å finne ut av hvor er det Elko har sviktet med produktet sitt. Hva er det som gjør til at termostaten slår seg av hver gang den slår inn relléa? Jeg mistenker, ettersom relléa er 24 volt styrt, så mistenker jeg det har noe med strømforsyninga til relléa å gjøre. At den er kombinert med strømforsyninga til det digitale på termostaten. At hver gang termostaten relléa slår inn, så svikter strømforsyninga. Om det er en kondensator som er tørka ut, eller hva, det aner jeg ikke. Men det skal vi finne ut. Så for å reprodusere feilen, så du ser hva som skjer, så jeg kobler den til strøm. Det som skjer er at jeg slår den på. Han står på 23 grader, ja, der ser du. Fort relléet slår inn, så slår den seg av. Restarter. Relléet slår snart inn igjen. Termostaten slår seg av. Sånn står den. Av og på, av og på. Hvis jeg stiller gradene under så termostaten ikke slår inn, så fungerer den som den skal. Veldig fornøyd med termostaten fram til nå. Den er både gulvføler og romføler. Og regulerer ganske bra. Men den feilen her likte jeg ikke. Vi får se da om jeg klarer å pelle ifra noen av dritten. Det er vel ikke dritt nå. Slags minnekortleser for oppdatering av termostaten, softwaren. Jeg finner ikke noe ny software på nettet og på sidene til Elko. Hvorfor de har laget noe aner jeg ikke. Må kun være noe Elko gjør selv i så fall. Ser ut til at den eldre modellen der er fra 2015, uke 26. Jeg tviler på at feilen ligger inne her. For det er vel helst her. Så får jeg være litt forsiktig med de kondensatorene her, fordi jeg har hatt nylig spenning på den, og da ligger det vel igjen noe også. Stikker noen blødemotstander på den. Det er noen sånne tabber nedi her for å få ut kretskortet.
Ja, det sitter som du sier to reléer. Jeg lurer på om den ene er for styringen til... Har det til sånn... eventuelt frostsikring, tror jeg. Eller noe annet. Jeg tror det. Jeg husker ikke helt hva som sto i manualen på den. Eller så er det to separate reler for nøytral og leder. Kan jeg ikke begynne på den siden her? Måle å se om det er noe spenning i de kondensatorene på kortet her. Enten så er det blødermotstandere, men det tviler jeg på, for det er nok ikke blødermotstandere her, for da den... tappet seg het. Det er jo en 1,3 volt. Der er en 5,7 volts kondensator. Så er det sikkert 5,7 volt. Den kan jo ikke være på 4,7 volten. Da vil den jo være... litt for liten. Burde den i hvert fall vært 50 volt. Det står igjen veldig lite spenning til at det skal være ikke være bløde motstand på kondensatoren. Da kan hende den er gående. Eller dårlig. Skal vi se. Den her da. Den her ble det motstand. Kan tømme den. Lille der. Slipper jeg å få den av. Smell i fingeren. Dette er filtreringen inn, tipper jeg. På 240 volten. Reléet er montert med dioder. Vi kan prøve å sette på spenning og logge strømmen inn på reléet og se hva som skjer. Jeg anbefaler ingen å prøve det her selv og sette på 220 volt på en åpnet komponent som det er. Uten at du har noe kjennskap til elektronikk eller hva strømmen kan gjøre med deg. Prøver vi. Starte loggingen.
Fikk vi med oss. Vi prøver andre relé også. Slår inn, og så detter ut. Du kan se, jeg får bare en liten pikk hver gang relle prøver å slå inn. Før det slår seg av. Så går det under. Nei, det detter bare ut når relle slår inn. Prøver å gi det spenning, og så detter det bare ut igjen. Han lager den, så jeg har den. Digger det multimeter her. Jeg kan for moro skyld prøve å spenningssette relle med strømforsyningen min. For å teste om relle virker, eller om det er relle som er utslitt. Så det er derfor det detter ut. Bare slår inn og detter ut. Relle der fungerte nå. Vi prøver det andre her. Relle funker. Bruker 12 milliampere på å stå inne. Og det andre brukte det samme, tror jeg. Ja, 12 milliampere. Så relléa fungerer. Det er ikke relléa som har feilen. Da mistenker jeg nok at det kan være den kondensatoren her, som er veldig svak. Den har tørket ut og blitt mer en motstand enn en kondensator. For hadde det vært en regulator eller en diode eller et eller annet, så ville nok ikke relle ha prøvd å slå seg inn. Det hadde nok bare vært helt dødt. Jeg tror vi skal prøve å skifte den kondensatoren her. Skal vi se om det blir bedre. Jeg synes det er litt rart her. Kondensatoren er 25 volt. Når relle er 24 volt. Jeg ville i hvert fall ha hatt en 50 volts kondensator.
Ja. Nei, vi kan prøve å skifte den. Kan vi se om det løser saken. Så, la oss lodde ut denne kondensatoren. En 120 mikrofarad, 25 volt, LXY kondensator. Vi ser om jeg har henliggende. Vi må jo teste ESR-en på kondensatoren også. Den som satt der. Viser 116 mikrofarad. Så viser den på den. 0,26. Æsj, jeg hadde ikke igjen 120-50 volt. Så prøver jeg nå her. Sånn. Se om dette har gjort noe for seg. Sannhetens time. La oss teste om det funker nå. Nei. Samme problemet. Da var det ikke den som var syndebukken. Når jeg måler spenningen under på kondensatoren. Så har jeg ikke mer enn 22,2 volt. Og det er ett relé per leder. Ett for nøytral og ett for leder. Så må jeg finne ut hvorfor ikke relé får 24 volt. For 22 i stedet.